Drop the cross of self-denial and enter in that home with God. I'm going home to see my Savior. I'm going home, Lord, on the road. I am just going over Jordan. I am just going over home. Hvilken tid lever vi i? Jo, i dag så lever vi midt imellom to tidsepoker. Tidsepoken for endetida på denne jorda, og tidsepoken for det nye livet, som vil starte for alle mennesker som er frelst, og for alle de menneskene som går fortapt. Dette blir en radikal forandring for alle mennesker på denne jorda. Enten så går de den ene veien, eller så går de den andre. Men nå skal jeg snakke litt om korona. Når jeg sier korona, da er det ikke tvil om hva dette gjelder. Jeg tror at det er ikke et menneske i denne verden som ikke vet hva dette er i dag, eller betyr. Men hva er dette viruset som blir kalt korona? Eller covid-19? Hva er denne plagen som ser ut til å ikke gi seg? Nå har verden virkelig begynt å se litt grann av hva det er de dealer med her. Hva det er de står opp imot. Men hva er det denne verden står opp imot her? Menneskene trodde jo at dette skulle gå fort over, når de bare fikk vaksinert flesteparten av menneskene. Men så enkelt var det ikke. Nå begynner de så smått å innse at selv de som er vaksinerte, de blir syke, de blir smitta, og de smitter også andre mennesker, selv om de er vaksinert. Men dette satt nok litt langt inne hos myndighetene, og si dette. Jeg tror myndighetene helst ikke vil si så mye. De er vel litt redde for å skape panikk blant mennesker. Men de har heller ikke så stor kunnskap om dette, og kanskje ikke så stor kunnskap som de gir uttrykk for som at de har. Og det høres nesten ut som at det er de uvaksinerte som har skylda for at dette sprer seg videre. Men Gud har kontroll på dette. Det har ikke menneskene. De har ikke kontroll på dette, og det er ikke vanskelig å se. Men det jeg skulle si her, det var at selve navnet, altså navnet korona, det har en betydning. Og det er ganske spesielt og fascinerende. Og første gang jeg hørte det, så var det av Gordon Tobiassen. Men denne betydningen, den får du bare fram når du skriver navnet korona på hebraisk. Fordi da får du en tallkode. Jeg skal prøve å forklare dette litt mer. Det var en kar som het Irving Adler. Han har skrevet en bok. Og i denne boka så står det noe sånn som at folkeslag som hadde et alfabet ifra gammelt av, de lot bokstaven i alfabetet stå for tall. Og jødene i gammel tid lot for eksempel 9 bokstaver i det hebraiske alfabetet stå for tallene fra 1 til 9. De lot 9 andre bokstaver stå for de tall som var et multiplum av 10, fra tall fra 10 til 90. Og et tredje sett på 9 bokstaver sto for de tall som var et multiplum
av 100, altså fra 100 til 900. Det at bokstaven i alfabetet blir brukt til å representere tall, har fått visse interessante følger. Bokstavene som blir brukt til å uttrykke et sammensatt tall, kan komme til å danne et ord, står det. Dette er kanskje litt vanskelig å forstå, men det som er utrolig spesielt med dette, det er at ved å skrive korona på hebraisk, da får du en geometrisk tallkode, som betyr, når du tyder denne koden, så betyr det Messias kommer. Det er ganske fascinerende. I dette så ligger det et budskap til hele denne verden. Og det budskapet er korona, som betyr Messias kommer. Men igjen, hva er det denne verden står opp imot her? Hva er det vi står midt oppi? Jo, dette viruset, det er resultat av noe. Det er et resultat av hvordan menneskene lever. Det kan hende at du reagerer nå. Du tenker kanskje at det er jo ikke vår feil. At et virus ødelegger for alle mennesker på denne jorda. Jo, dessverre, må jeg si da. Dette er et resultat av menneskene sine synder. Vi høster det vi sår. Og hva er det menneskene har sådd i generasjoner? Hva er det menneskene har sådd i tusenvis av år? Jo, de har sådd ut synd og urett. Og Gud, han sier at det er konsekvenser for synd. Han sier at syndens lønn, den er døden. Og det er denne lønna som menneskene i verden høster nå, dessverre. Nå får de betalt for sin synd. Dette er et bibelsk løfte. Det er ikke noe som jeg sier. Nei, det er Bibelen som sier det. I våre dager så tror menneskene at det er nærmest de som er Gud. Mennesker er eksperter på å opphøye andre mennesker i denne verden til nærmest å være en Gud. Menneskene tror at de kan bestemme hva som er rett og galt, hva som er godt og vondt i denne verden. De lager stadig nye liberale lover og regler. De vet ikke hva som står i Guds ord om hva som er synd og hva som er urett. Men Gud, han er ikke nådig når det kommer til synd. Bare hør her hva som står i Esekiel 35:11. Derfor, så sant jeg lever, sier Herren Gud, jeg skal gjøre med deg som du selv har gjort i din vrede og misunnelse, fordi du hatet dem. Jeg skal gi meg til kjenne blant dem når jeg dømmer deg. Du skal få vite at jeg er Herren. Jeg har hørt alle hånsordene som du talte mot Israel. Vi har fått dem til føde. Dere har vært stolte og store i munnen og brukt mange ord imot meg, og jeg har hørt det, sier Herren Gud. Her taler Gud til de menneskene som gikk mot Israel. Men Gud og hans ord, det gjelder for menneskene i dag også. Akkurat på samme måten som det gjaldt for menneskene den gangen, som hadde store ord, som spotta Gud. Gud hører alt, og Gud vil sende konsekvenser. Han hater synd, så han sender konsekvenser over mennesker ut ifra hvordan de lever, ut ifra hvor gudsfryktige de er.
Jeg lurer på mange ganger om det finnes noen gudsfrykt igjen i denne verden, i dette samfunnet vi lever i. Kristne kan stå på møte etter møte i dag og synge Jesus, jeg vil gi deg alt. Jeg vil gi deg alt. Men er det det vi gjør? Gir vi han alt? Eller er det bare med munnen vi sier det? I Matteus 15, 8 så står det, dette folket ærer meg med leppene, men deres hjerter er langt borte fra meg. Så kommer det noe her. Men de dyrker meg forgjeves, i det de kommer med lærdommer som er menneskebud. Dette er alvorlige ord. De dyrker meg forgjeves, sier han. Det er akkurat det som skjer i denne tida vi lever i nå. Menneskene lager sine egne lover, bud og regler, som de syns er greit. Ja, selv i menighetene så liberaliseres reglene mer og mer. Det åpnes opp for mer og mer synd. Det aksepteres mer og mer blant kristne i verden i dag. Og lovene i dagens samfunn, de blir også mer liberale. De tilpasses en generasjon i synd. De aller fleste kristne i dag, de sier jo at de elsker Jesus. Dersom du spør dem. Men jeg lurer mange ganger på, dersom Jesus hadde vært på jorda i dag, da er jeg ikke så sikker på om de hadde sagt det samme, alle sammen. Jesus, han var ikke redd for å støte mennesker.
med det han sa. Nei. Han var heller ikke redd for å fortelle mennesker at de levde i synd, og at de måtte vende seg bort ifra synda si. Jesus, han var ikke opptatt av å være populær. Han var ikke opptatt av å være godt likt. Ikke i det hele tatt. Men dessverre, det er så altfor mange mennesker i dag som er opptatt av å være populære. Av å være godt likt. Ja, alle mennesker ønsker jo å bli godt likt. Det ligger jo til menneskets natur. Bare se tilbake på skoletida di. Vi ønsker jo å bli likt av våre skolekamerater. Og vi ønsker jo å bli likt i dag av våre arbeidskollegaer, våre venner og familie. Ja da, det er menneskelig forståelig. Men Jesus derimot, han var ikke opptatt av dette. Han brydde seg ikke om det i det hele tatt. Jesus, han tok mange radikale grep, som for eksempel i Jerusalem. Menneskelig sett så burde han ligge lavt i terrenget. Han burde egentlig ha gjemt seg for de skriftlærde og fariseerne og for menneskene. For de var ute etter han. De var ute etter å ta Jesus på noe. Men Jesus, han brydde seg ikke. Han var ikke redd for de heller. Jesus, han fant fram en pisk han, når han var i tempelet. Han jagde menneskene ut med pisk. Han velta bordene. Han jaga disse menneskene som drev handel der, ut og bort. Han var vred på dem. Han var ordentlig vred på disse menneskene og den synda de drev på med. I Lukas 12,51 så står det noe som ikke klør i øret i det hele tatt. Det kan kanskje være vanskelig for menneskene å skjønne det også, hva Jesus mener her. Men Jesus sier det at, tror dere at jeg er kommet for å gi fred på jorden? Nei. Jeg sier dere, ikke fred, men strid, sier han. Om det er fem i et hjem, skal de fra nå av ligge i strid med hverandre. Tre mot to, og to mot tre. Far skal stå mot sønn, og sønn mot far. Mor mot datter, og datter mot mor. Svigermor mot svigerdatter, og svigerdatter mot svigermor. Dette er radikale ord. Og det som Jesus mener her, det er at hans ord og det Jesus står for, det bringer strid mellom mennesker. Det er ikke så vanskelig å se i dag av det. Og sånn har det vært helt siden Jesus gikk på denne jorda. Det som Jesus sa og gjorde, det var ikke alltid noe som klødde i øret. Nei, det fikk menneskene til å se rødt mange ganger. Og det gjør de da også. Bibelen, den er radikal. Guds ord er radikal. Det skiller mennesker. Ja, det lager strid, som Jesus sier her. Denne striden har vart i 2000 år. Helt siden Jesus gikk på denne jorda. Og denne striden kommer nok også dessverre til å vare helt fram til den dagen han kommer tilbake. Men igjen, Gud, han hater synd. Men han elsker mennesker. Han elsker oss mennesker. Selv om vi har synda. Men vi må vende oss bort ifra denne synda som vi lever i. Vi må vende oss bort ifra det vi prøver å skjule for andre mennesker. Den synda som vi prøver å skjule, vi må vende oss bort ifra det. Dersom vi skal bli med når Jesus kommer, så må vi leve et hellig og rent liv, som det står. Og når vi skal åpne opp Bibelen, så bør vi ha en gudsfrykt når vi leser. Det er nesten rart at ikke flere nesten skjelver når de leser Guds ord. Fordi dette ordet er levende. Det er kraftig. Det kløyver både marg og bein, som det står.
Vi må ha Guds frykt i våre liv. Vi må ha Guds frykt for både Gud og hans ord. Men hvor er dette blitt av hen i dagens samfunn? Ja, Gud er god, men han har grenser. Ja, og hans nåde, den rekker langt. Men dette vinduet av nåde, det er i ferd med å lukkes. Denne nådetida vi lever i nå, den er snart over. Dessverre. Men det er dessverre mange i dag som bare ærer Gud med leppene. Men hjertet, det er langt borte fra Gud. Og jeg må spørre deg, hvor er ditt hjerte hen? Har du ditt hjerte på denne jorda? Og de tinga som er her? Du må ikke det. Du må ha ditt hjerte i himmelen. Du må ha ditt hjerte hos Gud. Du må ha ditt hjerte i Bibelen. Det er ikke vanskelig å høre på mennesker hvor de har hjertet sitt hen. Det er veldig lett. For det som hjertet er fylt av, det taler munnen. Dette er en bibelsk lov. Og det som menneskene snakker om i sine samtaler med andre mennesker, det er som regel det som kommer ut, det som de er opptatt av. Men det er på tide å ha en opprydning. En opprydning i hjertet vårt. Akkurat på samme måten som du sikkert har fått inn mye skrot og rot i garasjen din. Du har kanskje så mye rot i garasjen at du har ikke plass til bilen der. Det er jo bilen som skal stå i garasjen. Og nå er det kanskje ikke plass til bilen din der. Det er på tide å rydde opp. Vi må rydde opp også i vårt hjerte. Vi må få ut alt skrotet som er hjertet vårt. Vi må passe på hva vi fyller vårt hjerte med. Vi må ikke fylle vårt hjerte med masse skrot og rot. Vi må holde vårt hjerte rent. Det som skal være i hjertet vårt, det er kjærlighet til andre mennesker. Det er lengt etter å hjelpe andre mennesker. Og det er Guds frykt for Gud og hans sitt ord. Det er det som bør være i våre hjerter. Gud, han bryr seg ikke om hvilke store kjendiser du har møtt. Han bryr seg ikke om hvilke store mennesker du kjenner. Nei, han bryr seg ikke om de menneskelige verdiene. Gud, det han bryr seg om hvilke mennesker du har hjulpet som lider. Han bryr seg om hva du har i ditt hjerte av nød for andre mennesker. Han bryr seg om hvem du hjelper. Han bryr seg når du hjelper svake mennesker. Han ønsker at du skal hjelpe andre. Det er det han ønsker at du skal ha i hjertet ditt. En nød for andre mennesker. En nød for å hjelpe. En nød for å hjelpe de svake i samfunnet. Og de som lider. Gud ønsker ikke at du skal ha mennesker som idoler eller forbilder. Nei. Han ønsker at du skal ha han som idol og forbilde. Så du må tenke gjennom livet ditt, og du må huske å velge rett. Takk for at du ser på. Dersom du ser dette programmet på TV, på Gospel Channel nå, så kan du gå inn på YouTube på internett etterpå og se flere programmer, hvis du vil. Jeg legger ut alle programmene på min kanal på YouTube, etter at de er sendt på Gospel-kjernen. Og du kan finne min kanal hvis du søker på Jon Harald Tollnes. Og trykk gjerne på abonner-knappen, så vil du få beskjed om nye programmer. Det koster ingenting å abonnere på en YouTube-kanal. Og dersom du ser dette programmet på YouTube eller på Facebook, så setter jeg stor pris på om du er med og deler dette til andre mennesker. Og om du vil abonnere på kanalen. Dersom du er med og deler programmene, så flere kan se og høre, så er du med på å spre evangeliet
til mennesker som trenger å høre dette i denne tida. Og når vi deler Guds ord med andre mennesker, så vil vi alltid bli velsignet tilbake. Fordi det er dette Gud ønsker at vi skal gjøre. Så Gud velsigne deg videre i livet, og det du står i. Husk, valget vi tar, det er helt avgjørende for det som ligger foran. And when my feeble life is old.